3, 2, 1. Så i denne store og fantastiske anledningen så har jeg fått et kjempespennende oppdrag av Top Gear, hvor jeg skal kjøre om kapp mot Depaction, Multiguru, Kattekryp og Kåltrøffin. Og hvor mye kjøreegenskaper og kunnskaper har jeg? Ingenting. Så dette kan bli utrolig spennende. Jeg gleder meg i hvert fall veldig masse til dette. Jeg er super interessert i biler. Det skal jeg virkelig fortelle dere. Top Gear, det er et program som starter på BBC Brit. Hver tirsdag klokka 22.30 fra og med 27. februar. Så da er det bare å begynne å følge med eller ta det opp hvis du har muligheten til det. Så vi skal ta og kjøre opp kapp i dette spillet som da heter Forza Motorsport 7, som er et veldig stort spill. Det er da et veldig kjent spill, et veldig bra spill, og har du ikke hørt om det før, eller du har kanskje lyst på spillet, så kan du være med nå i en konkurranse om å vinne spillet og litt stash fra Top Gear, som er sikkert superfett, så det har jeg også kjempelyst på. Alt du trenger å gjøre, det er å kommentere i kommentarfeltet på hvilket klokkeslett det her sendes, og hvor det sendes den, hvilken kanal sendes det på. Det er alt du trenger å gjøre, så er det med retninga, enkelt og greit. Nora Vindcapsen er på, vi skal ta og spille bilspill. Jeg gleder meg masse til dere her, det er sånn at det blir dritfett. Selv om jeg ikke har lappet ennå, så er det her til å bli dritkult. Selvfølgelig så er jeg bakerst, siste man i rekka. Let's go, nå kjører vi på oss da, nå skal vi virkelig ta og få det til, ja. Da er jeg selvfølgelig femte hjulet, kjører dere. Ikke tredje hjulet her, men vi er femte hjulet. Skal vi se, beste med farta. Oi, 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 herregud. Ok, det som blir min store utfordring her nå er egentlig bare å ta og følge med alle sammen. Eller egentlig bare å få meg liksom på banen, skal jeg si. Skal vi se, jeg må holde meg i alle fall på banen da. Men ikke gi for mye gass, fyrer jeg for mye gass, så går det chase. Og det her er seriøst, det her er definisjonen, det er perfekte. Liksom bare på en skikkelig Tokyo-driftspill. Rolig og forsiktig, rolig og forsiktig, og så følger vi løypa. Ikke sånn pøbelgutten der. Rolig og forsiktig. Rolig og forsiktig nå, hæ? Men her kan vi ta det litt kjappere, ikke sant? Så begynner vi å bremsene litt her sånn. Og så kan vi i stedet for på å gi på, eller noe ga vi jo på da. Men det går fint, vi bare tar det rolig her altså. Prøv å legge oss litt trenger ut her nå. Der ja. Deilig, og så prøver vi kort sving igjen. Hei, herlig. Knallbra. Ligger jeg fortsatt bak, altså. Nå er tredje hjul der. Nå er jeg skikkelig tredje hjul der. Å, herregud. Nå skjønner dere ikke hva jeg mener med Tokyo-drift. Ok, bestemor i farta. Bilen med støttehjul kommer nå. Altså, hallo? Hva er greia med rånerne? Følg litt løypa en gang. Ida er så jævlig langt bak. Skal vi se, her skjer det litt rann, vet du. Der ja, det var en fin drift. Må ikke ta på alt for mye her nå. Der ja, kjempebra. Ok, da følger vi etter i hvert fall, da følger vi etter. Men her vet du, da kan vi bare sving. Kan vi bremse litt rann, ikke så mye. Så kan vi gi på litt rann, ikke for mye der. Nydelig. Herregud. Nå skal jeg ikke å spinne, det gjør de øyne til. Men nå kan vi gi på her, hæ? Nå kan vi gi på opp i femte gire, kom igjen nå, opp i femte gire, kom igjen nå. Skal jeg hjelpe deg, eller? Der ja. Men nå er vi til en sving her, og det er ikke veldig bra å være femte gire her, da. Ok, skal vi se om vi klarer i hvert fall å komme på nærmere andreplass, da. Skal vi se om vi klarer det. Skal vi se kortere svingen her. Der, sånn. Nei! Der vet du, der kom den Tokyo-driften, vet du. Jeg ventet på. Fy flate. Der kom jeg en. Steiket så glad, eller? Herregud. Jeg vil litt stikke til, for jeg får lappen kjøre i hvert fall med kjøringen min. God damn, sier jeg bare. God damn. Kan ikke gi på mye i svingen, ass. Du kan ikke gi på mye i svingen. Her kan du gi på. Skal vi se? Nei, jo. Ok, det her går bra. Det går bra. Herregud. Kan virkelig ikke gi på, ass. Kan ikke det. Herregud, nå ender jeg spillet. Fy flate. Så klarer jeg å komme meg inn i alle fall. Det skal jeg gjøre. Yeah! Haha, good turn nå. Ja, med tredjeplass da.
Vi fulgte faktisk hele veien da. Det gjorde vi. Vi kjørte ikke utenfor løypa. Det skal jeg ærlig innrømme å si. Så her ser dere, jeg kommer ikke til å bli Volvo 940 eller 240 eller hva inn i de rånerne på kjøret. Ok, fy flate, for en heftig kamp. Gratulerer så utrolig mye til Repaxen som vant racet. Fy flate, så utrolig morsomt å spille her. Jeg håper virkelig at du digget videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en tommel opp. Husk at du kan være med i konkurransen med å vinne her spillet Push the Stash fra Top Gear ved å kommentere på når det sendes og hvor og hvilken TV-kanal det her sendes på. Så for å ta og abonner på navnet hvis du ikke har gjort det før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Alright, shalavais.